Det er veldig første omgangen er OK, andre omgangen er det ikke. Det kommer litt an på det å spille på ikke helt til gresset. Det er nesten en bortebane. Vi må ha litt åpne med, og det skal vi. Det er litt at det kommer litt an på det fysisk. Hvordan oppnår du litt sånn stil med at det er vanskelig? Nei, altså det blir jo veldig løpende. Når vi først vinner ballen, så er det ikke sikkert å klare opp en annen gang. Så det er en tung kamp. Så nå har du hatt en del kamper og de siste ukene trener med de kjenneste beina. Er det tøft å begynne på igjen nå? Altså, ja, vi har jo gått en del i dag. Men det er lang tid siden har det vært dette, ja. Hvordan føler du den har vært for dere? Nei, altså, pre-season så har vi egentlig tatt steg. Vi har det noe i veldig vi også lager for det. Så vi må bare... Ja, for nå gjelder det en stund, så er det poeng som gjelder nå, er det treningen for deres del. Hvordan blir det når poengene skal begynne å kikke inn? Nei, altså vi må jo ha fokus på oss selv. Det skal vi ønske å få inn. Også må vi bare kjempe for noe. Ja, jeg tror vi alle egentlig bare blir Du har klart til deg for noen mye som du har for deg. Ja, vi har stort potensial. Det handler jo egentlig bare om å få det fram og få litt mer som skjønt. Det blir jo annerledes. Det er så viktig.